Det går bra, jeg. Det går jo bra, Paul. Ja, men ser jeg blitt mye stødere, så det jo greit å ha litt luft av meg. Nei, Arne kan ta over, altså. Nei, men nå kommer han her, skjønner du. Det er veldig sånn, altså. Hvor faen? Så kan du ikke, vet du, faen. Nei, nei, nei. Dette var faen meg bra, altså. Gratulerer! Det er bra, det er helt på døde! Den der buska, det var faen meg. Det var faen meg litt av en prestasjon, altså. Ja, det er siste overen. For gratulerer! Ja, takk for helikopteren, da. Takk for helikopteren! Nei, det er døde! Ja, men kom i svager litt, for vi måtte bare dra i et eller annet. Han gjorde det, jeg tenkte kanskje hadde gått galt. Ja, han var godt å få med der, altså. Ja, det var ikke helikopter, for det var bra. Ja. Det var faen ikke verst, altså.